Da, for dette kjøper du noe ting? Nei, jeg vinner. Er det på? Ja. God kamp. God kamp. Jeg er fyrt opp. Hvis det er fire vekk. Styring ut av deg. Se på noen filmen, styr hjem ut av deg. Bank og slett. Blir redd. Blir redd. Det passer rett så lenge her.
95. Nei. 44. Tops. Nog een begon. Fem og
Simen. Fy faen, du jævlig! 38. 38. Det er sånn modig å kaste den enkelt i 18. Det er 37. 58. Sommer kommer hei til norske fjell.